Nei, det er ikke åt skogen, da. Jeg lå et skjønn for å... Henger du tennet av meg? Shit, nå ble jeg blitt i ræva. Hva er det du vet? Det er for pellen. Så jeg vet der om det er... Men da, jeg tror det går bra. Han er en lille, så jeg tror det går bra med dem. Går dårlig, sier vi her i... På Hvaler. Chilla, lugna ner. Ja, det er sånn ungdommer liker. Jeg bytter plassen til den. Oh.